Start nå. Hallo gutta, det er TK her. Dette er min første video på YouTube og min første livekom på YouTube. Jeg gjør to ting i samme skjellingen, og jeg har prøvd å komme i en lobby som nettopp har startet i sånn 10 minutter nå. Men vi finner faen, eller vi finner søren meg aldri noe ordentlig lobby. Så da bare tok vi herfra, og så tar jeg en 10 minutters live commentary og snakker om hva jeg skal drive med på YouTube, og hva jeg vil gjøre, og litt om meg selv. Jeg er 15 år og kommer fra Fredrikstad, har bursdag om 2 måneder, 3 måneder, jeg vet ikke. Jeg har spilt COD siden COD 3. På PlayStation 2. Fuck. Ja, jeg gjør live commentary liksom samtidig som jeg snakker med min kamerat, og han ler av meg, men dere kan ikke høre han. Så hvis jeg plutselig begynner å le og shit og er helt sånn rar, liksom sånn som jeg er nå, så er det fordi Mr. EQ, subscribe. Snakker og shit. Men jo, tilbake til spørsmålet da, som jeg ikke har fått på Twitter, men later som jeg har fått på Twitter fra før den var populær. Ok. Jonas, spør meg noen spørsmål. Jo. Dette blir en bra video. Ok, Mr. Jonas spurte meg hva som fikk meg til å game. Det var egentlig Pokémon. Da jeg var liten, alle drev og spurte Pokémon. Jeg hadde ikke Pokémon, jeg hadde Pokémon-kort, men ikke Pokémon-spillet. Og så fikk jeg en Gameboy mens vi var i Syden en eller annen gang med familien, og så fikk jeg og søsteren min en sånn helt gammeldags Gameboy. Med den så fikk vi mange spill, og mye Pokémon-spill. Det fikk meg til å begynne å spille Pokémon, og det fikk meg inn til skikkelig sånn hardcore Pokémon-gaming. Og det var jo gøy. Jeg hadde det gøy. Jeg hadde søsteren min konkurrerte, og alle i klassen min i første klasse drev og spilte Pokémon, og jeg var selvfølgelig en av de dårligste, som jeg er i COD nå. Men ja, det var gøy. Det var egentlig så var Syden som fikk meg til å spille, og folk rundt meg. Ok, Jonas, neste spørsmål. Ok, han spurte hva som fikk meg til å starte med YouTube, og det som fikk meg til å starte med YouTube var at jeg egentlig lyst til å starte med YouTube helt siden jævla drittfuck lag! Ah! Ja, men det var én, hvor faen! Men jo, ok, tilbake. Jo. Jeg egentlig har lyst til å starte med YouTube i 4-5 år, helt siden måten jeg kom til å bli helt ræva. Men jo. Hva skjer til nå? Ok, den like-kommentaren her kommer til å være fuck om jeg skal ha snapp uansett, bare så dere skjønner hvor rar jeg er. Så dere vet hva dere kommer inn til da dere subscriber til meg, så stay tuned, liksom. Men jo. Det som fikk jeg husker ikke helt hvem som fikk meg til å starte med YouTube. Det var sikkert Twipe eller noe sånn bullshit. Men jeg så at folk hadde det veldig gøy med YouTube, og jeg likte å se på YouTube, og jeg var egentlig ganske flink til å snipe og pubsnampe, så jeg fikk lyst til å liksom vise mitt eget. Men jeg kom aldri fram til det, for jeg visste ikke hvordan jeg fikk tak i HVP hver. Men nå som jeg endelig har fått til Elgato, som jeg suger meg til å bruke, blir sikkert bedre etter hvert. Men jo.
Hvis dere har noen hint jeg kan få, så hadde det vært kjekt. Nå må jeg bare mute de lille hosene i lobbyen. Jeg er ikke sånn homofob, bare det er liksom sånn... Eller rasist, ja. Jeg er litt, ja. Ok? Men jo, ok, det var en game. En game igjen. Svarte jeg på spørsmålet, Jonas? Svarte jeg på spørsmålet? Ok, neste spørsmål. Yeah. Kommer noe random. Ok. AKAQ. Han spurte meg hva jeg syntes om han, og jeg syntes han suger, ikke godt. Han er helt elendig, men han er litt søt. Ok, neste spørsmål, Jonas. Ok, han spurte meg planen. Han spurte liksom hva jeg tenkte å gjøre med YouTube-kanalen min da. Liksom, ja. Jeg tenkte å lage det jeg kan. Uploade så mye som mulig. Annenhver uke kommer til å bli litt oldere, for da er jeg hos faren min, og der er veldig dårlig nett. Jeg har kjøpt foreldre. Men ja, jeg kommer til å prøve å livestreame så mye som jeg kan, for jeg skal kjøpe en ny nettgreie, så jeg får bra nett, så jeg kan livestreame for alle dere null subscribers jeg har akkurat nå. Jeg kommer ikke til å være en av de stygge folka på YouTube som driver å spamme kanalen sin over andre kanaler og andre videoer som alle hater, og jeg har ikke tenkt å liksom gjøre giveaways for å få subscribers, men det er kanskje jeg tar sånn giveaway innmellom. Men det vet jeg ikke ennå, for jeg har ingenting med å gi bort, så skuff, ta meg opp. Men jo, ok, det var som regel det, ikke sant, Jonas? Eller? Og så det jeg tenkte å uploade på YouTube er den gang jeg klarer å finne det, og det er det som at dere hører min venn, er at jeg skal ha sånne morsomme momenter, så å si, morsomme stunder med venner, og jeg kommer til å uploade hver femte video skal være på norsk, og resten skal være på engelsk, og av to grunner. At man får flere subscribers da man snakker på engelsk, for da blir man mer kjent, for det er ikke alle som kan norsk, tror du det eller nei? Hva faen? Vent, nå kom jeg ut av det, faen! Hva snakker du om, Jonas? Hvis jeg gjentar meg selv nå, så unnskyld, men jeg kom litt ut av det, og IQ er ikke akkurat en lytter, jenter. men jo. Så, jo, jeg får flere subscribers hvis jeg har engelsk, og det hjelper karakteren i skolen. Det vil si, jeg øver meg mer engelsk, jeg snakker mer engelsk vanlig, og da jeg snakker mer engelsk, så går jeg selvfølgelig inn. Ikke selvfølgelig, men liksom, da blir jo språket mitt mye bedre i engelsk. Og det gjør seg på bedre innmiddel, og alt det der. Så det er jo fint. Ja, vi må snakke litt på. Jeg stiller meg selv et spørsmål. Ok. Jeg bare tar opp noe jeg allerede har sagt. Jeg er 15 og bor i Fredrikstad. Jeg har aldri bodd noen andre steder, sånn. Jeg har ikke bodd noen andre steder, jeg har vært andre steder. Jeg er ikke sånn jævlig sosial angstgreie. Jeg kommer til å få facecam etter hvert, og bare for å få se hvor rar jeg er.
søt hilsen Jonas. Det er ikke for dere som vet det, men jeg kaller han Jonas. Jolo, og han som er på skolen, fordi han... Ja, men fuck deg da, Jonas! Jeg nærmer Mob. Mob life hunter, faen. Jeg er på 18. Men jo, ok, tilbake til deg kommentaren, sorry. Men jeg kommer til å konsentrere meg litt. Okay. Hvis min første video er et live commentary, Mob. Ja, det er nice. Bare så dere vet at vi tar og en tar, er at jeg skal bli nesten uten min, så sang det også. Hvis dere hører ting jeg ikke hører, så ikke mob meg for det. Den første videoen her, så håper jeg å gå for 1 eller 2 likes. Fordi jeg er så kul. Og jeg får noen sånne inn hver noe mål. Og da får... Hvor er det der, jo? Jo, da får Jonas... Jeg er overalt! Nei! En enda! Nei! Faen, så skal vi sove ut. Rest in peace, head for me. Oh, fuck. Oh, fuck. Jeg må ikke fortsette, jeg vet ikke hva jeg hadde til å snakke om. Ok, dere har ikke noe eventuell info, så jeg har ikke noe dere bare med eventuell. Faen, jeg. Jeg har det ikke, så gøy. God natt. Og det er søtt. Og ta en fin bursa. Jeg snakker akkurat til deg, Per Arne Josefsen. Og hvis det er en av dere som heter Per Arne Josefsen, da får dere en hva har jeg for noe? Jeg har ingenting, jeg. Men jeg er fattig. Da... Faen. Nå får dere en boks. Bare som vanlig Elgato-boks, som jeg har på bakken her. Ok, gutter og jenter og underkjent, jeg vet ikke. Dere kan være hva dere vil. Men jo, ha det bra.